Og her har vi da en kar som er god nok til å løpe ned under 44, i likhet med Lars-Jon Merritt, som vi så. Pavel Maslak fra Tjekkia åpner fenomenalt i den nest ytterste banen, ser vi. Så kommer unge Lugolin Santos fra den dominikanske republikk også. Den er forbiløpt av Solomon fra Trinidad nede i svingen. Og James er i ferd med å få opp dampen i bane 4. Her ser vi karen fra Grenada ut på oppløpssiden sammen med Maslak fra Tjekkia. Holder du inn nå da, Pavel Maslak, så kan vi få enda en europeer i finalen. Ja, Santos nærmer seg, og Santos glir opp på siden av Maslak og er vel så vidt forbi på 44-82.